I morgen skal jeg prøve å være strongman i en dag. Hva er en strongman, spør du kanskje? Vel, det er det som ligger i ordet. En strongman. Noe jeg ikke nødvendigvis er. Jeg er ganske strong. Men en strongman er en person som er veldig strong. Det innebærer i hvert fall å spise 7000 kalorier på en dag og trene og løfte store betongballer og flippehjul og hurra meg rundt. Jeg kommer til å møte Ole Martin Hansen, som ble Norges sterkeste mann i 2012, 2013, 2014, 2015. Jeg skal være med på samme type treningsøkt som han og bli akkurat like sliten som han. Og jeg skal spise akkurat det han pleide å spise da han trente mot å bli Norges sterkeste mann. Det vil si 7000 kalorier, og nå om 7,5 timer så starter jeg dagen med en boks tunfisk og 200 gram havregryn blenda sammen i en halv liter med vann. Bellissimo. Klarer jeg å være strongman i en dag? Hvor vanskelig kan det være? 7000 kalorier og en treningsøkt. Vi får se. God morgen. Æsj. Herregud, det er så mye. Det er jo... Hvorfor starter vi det her? Tre hardkokte egg. Og det var varmt. Det som er at jeg føler meg fremdeles god og mett fra frokosten. Dette skal vel bare sørge for å holde meg mett enda lenger. Full i magen. Nå har jeg spist nesten dagsbehov. Og klokka er 9. Jeg føler det her også bare er et morsomt bilde i seg selv. De her to kroppene ved siden av hverandre. Hvorfor, altså av alle ting du kan starte dagen med, hvorfor blande havregryn og tunfisk og vann? For det var jo ikke godt. Det var ikke godt, altså. Nei, det er jo kanskje ikke så veldig godt. Men havregryn da, det er jo da veldig bra næring, ikke sant? Mm. Og så har du tunfisken da. Den er også billig, og så er det bra næring. Den er mager og mye proteiner. Ja. Og så får du da tre hele egg ved siden av. Så da får du både proteiner fra havregryn, tunfisk og egg da. Ja. Som er gode proteinkilder. Men vi skal allerede nå i gang med lunsj. Vi starter på lunsjen, og så må vi vente litt. Og så skal vi da trene tradisjonelle strongman-øvelser. Oppdraget mitt er bare nå å få spist dette i løpet av i dag. Ja. Det var superdig da. Det er jo da 6 hele egg, og så er det litt løk og paprika, og så er det 100 gram bønner, og så er det 50 gram gulost. Ja. Der ja, bra. Fy sånn. Magen min er stram, som om jeg har tatt 200 sit-ups. Da er det bare 6 måltider igjen, da. Nå har vi ikke hatt treningsøkt ennå, men jeg føler allerede nå egentlig at nesten spisingen nesten er det vanskeligste. Rent sånn smerteterskelmessig. Nå er vi ute i gymmen, klar for første økt. Her har vi da farmers walk. Det her var jo uproblematisk. Nå venter til vi får på vekter, så skal vi se om det er... Åh, det skal vekter på deg! Og det... Så har du streken der. Sånn ja, du kan også snu bare sånn ja. Nå er det på skjermen! Og din pers her? Ja, jeg har gått med 207 i hver hand. Herregud. Ja, det var tyngre. Her ja. Strammer i magen, og så bare flyr du på. Sett du ned. Her ja. Pass på grepet, sånn ja. Flott! Ja, bra. Det var det. Det var slitsomt. Her kommer den. Og så bare gnir du det bare godt sammen, sånn. Så der ja, her har jeg sett på Eurosport. Sånne hender. Ja, ja. 100 kilo, kom igjen. Åh, det gikk treigere! Det gikk mye treigere! Kom igjen! Ha bra! Hele veien! Nei, fy faen! Det kjentes ut som at armene mine holdt på å ryke. Jeg synes det var bra, ja, altså.
Ole Martin bærer, for å være en veldig rettferdig og good sport, dobbelt så mye som meg. Jeg har nå gått ned til 60 kilo på hver arm igjen, fordi 100 knakk meg og 80 sleit meg ut. Kom igjen! Herregud! Kjør! Fy faen! Ja, bra! Du fikk ned kjapt med starten på meg. Jeg hadde ikke sjans av den. Og jeg bare halvparten så mye som deg. Fy faen. Skal du kjøpe anpusten, ja? Det var ikke lørdagsgodt det her nå. Det var god, da. Jo, men... Får ta en bit til, da, for da vet du litt igjen. Ja. Det er så mye! Så lever det tre ganger, sant? Ja, var det jeg skulle si. Og så gjør jeg dette. To runder til. Hæ? Ja, det er to runder til. Det var utfordringen. Så kjører vi to til. Det blir bra. Kjeder denne låra, tenker jeg. Ja. Jeg kjenner tunfisken fra i dag morges til halsen. Det er helt galskap. Jeg er så kvalm. Jeg tenkte på mat. Akkurat der. Når jeg skvatt til, så tenkte jeg på mat. Må du komme deg på beina, ikke sitte der og surne? Det som er når du setter deg ned, så stivner du. Ja, ja, ja. Det så det er også litt dumt. Tar vi litt... biceps-curl for å liksom forberede musklerne på dekkevelt. Ja? Det er bra. Prøver du disse vektene mine? Jeg må ta flere reps. Har du sett Uno, den norske spillefilmen? Ja, det er ganske lenge siden nå. Hva synes du om han... Bjørn Floberg der, er han tøff gym-eier? Ja, altså, jeg husker at det er noe, men er så, jeg har ikke sett det. Han sier sånn, bare kom hit, jeg skal bare prate litt med deg. Ja. Nå kommer jeg. Ja. Bjørn Floberg er den tøffeste mannen, ass. Ja. Hva er det her, da? Det er på en måte det samme som håndballspillere bruker, da. Ok. Bortom at det klisteret som vi bruker, det er tatt noen hakk videre, da. Ja, det fordi... Litt, det er litt mer klister, for å si det sånn. Ja. Det minner meg om sånn dags hårvoks, husker du det? Den skikkelig seie hårvoksen. Og da fremover en sånn skihopper, sånn, ja. Vet du, du kan dette, du. Da har du akkurat gradert det til neste. Ja. Uff, jeg burde ikke vært så flink. Nei, du burde ikke vært så flink. Der, ja, bra. Det var tyngre, ja. Nei, jeg klarer ikke den ene bevegelsen, vet du. Og alt det her med sånn driver og fordøyer så inn i helvete i magen også. Ja. Fire vel. Klar. Ferdig. Der er det en, Ole Martin. En. To. Kom igjen. Fire. Oi. En til nå. Hva du har! Kom da! Bra! Fy faen du! Så dere MC-musene fra Mars? Dette er som kjøretøy til Limburger. Fy faen, det var det jeg skulle til å si, at dette er min største bekymring. Men du må begynne å ete litt mer, du. Fy faen, jeg gleder å bitte små biter og svelge det som piller. Ja. Det var ikke noe rett. Dette er for meg den mest ikoniske strongman-øvelsen. Det morsomste å se på Eurosport. Hvor mye veier det enn man løfter på Eurosport?
Ja, den tyngste er som regel 200-210 som regel. Ja, ikke sant. Da tar jeg litt så, godt sånn. Så ser det sånn som Martin gjør der. Så her. Dette blir som å gå på til legen og skal ta blodprøve. Ja, ja. Kjæresten min er lege, faktisk. Ja, ja, ja. Det er hun som tar prostatasjekken min. Rett før vi skal legge oss, hver kveld. Og så løfter du opp. Ja. Der, ja. Da kan vi ta og permittere den en gang. Ja, den tror jeg ikke er noe problem å permittere med en gang, for å si det sånn. Så heiser du den opp på knæren bare, som en heisekran. Sånn, ja. Sett den ned, sett den ned, sett den ned. Over, sånn, ja. Sånn? Ja. Flott! Jeg henger fast! Ja, det gjør vondt! Kom igjen, klem hardt! Kom igjen! Klem hardt! Det er ja, bra! Sånn, ja. Ta godt tak over. Ja, det er bra. Fuck! Fader, det er ubehagelig, ass! Ja, ubehagelig, det er lov å si. Ja, ja det er lov å si. Jeg mener, faen, det var ubehagelig! Ja. Faen, dette var ikke noe digg! Glem meg til å komme hjem og få noen massasje av dama. Ja, nå gikk det feil igjen. Det tok det feil sving. Tok det høyre. Glem meg å komme hjem og tygge spiker. Tygge spiker, og få dama til å tygge på spikeren min. Den der vet jeg ikke om jeg klarer, fordi jeg merket den. Ikke snakk deg selv ned noe før du har prøvd. Den der er det fullt mulig at jeg klarer. Det har du helt enkelt. Noe som også hjelper mye, det som jeg sa, at du vil 100% løfte steinen, da. At det må være liksom helt 100%. Ja. Og det som hjelper mye på det, det er liksom at du får litt vondt, ikke sant? Ja. Kom igjen! Opp i fanget. Nei, vi faen! Det ble for mye for meg. Åh, men som jeg skammer! Du har en annen nitte som kan være litt enklere å få grep på. Kom igjen! Kom igjen, Jonas! Der, ja! Ja, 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 ja. Så setter han ned, og så tar armen over sånn. Og så... Nei, det var ikke samme vekta! Men det var fordi jeg slo deg på rumpa. Hæ, men hva? Det var helt forskjellig! Ja, det er sannsynligvis at den andre steinen slapp støv. Den her slapp ingenting støv. Fy faen. Det høres ut som du er ferdig. Ja. Men det er du ikke. Det er du ikke, vet du. Nei, jeg kan ikke ta tyngre enn det. Kanskje var det 100 kilo? Det er kult, liksom. Dette er tresiffra. 100 kilo. Jeg vet det. Det hadde du aldri drømt om når du kom hit. Jeg har aldri maksa 100 i benk. Kan ikke du slå meg litt, Ole Martin? Ja. Kom da. Kom igjen. Frem hardt. Kom igjen. Rett opp. Kom igjen. Kom igjen. Rett opp. Kom igjen. Nei, jeg har dårlig grep. Ok, kom igjen. Frem hardt. Dra til. Kom igjen. Der da. Bra. Bra. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Fy faen, det er bra. Se på meg, mamma! Jeg prompa igjen nå, men det er vel ikke noe farlig i den grimmen her, det. Det er vel det siste vi blir også. Ja, det er bra. Ferdig! Fire reps! Kjør! Ben er gjort. Ben jobber på! Det er hardt! Kom igjen, jobber på! Ja, nydelig! Kom igjen, kjør på! Nå har du den! Ja! Wow! Det var bra! Det var bra! Det var bra. Okay, hva trøkker i meg? Dette er jo luksus å få lov til å spise nougatti! Det er det som er nesten det beste med å trene, at du kan ete brødskiver med nougatti etterpå. Det er gud, det bare fyller opp magen min. Da er vi ferdig på gymmet nå. Tusen hjertelig takk, Ole Martin. Det var helt fantastisk. Ja, du har jo lært veldig mye, og du har gjort det veldig bra. Du har løftet mer enn det jeg trodde du skulle gjøre i alle øvelsene. Fuck yeah! Dette er merkene som jeg gleder meg til å se blomstre videre i løpet av helgen. Kan jeg leve som en strongman i en dag? Trene og spise som en strongman i en dag? Svaret er nei. Problemet var maten. Jeg likte treninga. Jeg hadde likt treninga enda bedre om jeg kunne spist et stort måltid 2 timer før jeg trente. Men jeg måtte bare være stappa med hele tiden mens jeg trente, og det var det som virkelig bremsa meg. Jeg kommer til å spise opp middagen i løpet av kvelden, og det tar meg vel
til et sted rundt 5000 kalorier, kanskje. Dette var et eksperiment jeg satte pris på å gjøre. Det kommer flere eksperimenter snart. Det kan jeg love deg, kjære seg. Skriv i kommentarfeltet hva du vil jeg skal prøve neste gang. Jeg må få på noe mer vekter. Åh, shit!